USA foreslo selvportrett som et bedre eller godt norsk ord for selfie. Vi tar opp selfie-mobilen og hører hvem det som sånn her nå. Hallo? Hei, hei. Hei! Hvem Jeg Mara, kommentator i Aftenposten og forfatter. Nettopp forfatter av Desiland og den globale baby. Ja, det stemmer. Desiland en roman, og den globale baby en bakgrunnsa om nordmenn som reiser til India for å få barn og hjelpe oss til å ta. Nettopp. Du, Mala, hvor befinner du deg? Du, jeg hjemme med Østfold. Han har øretømmelse, så går det med noe øretømmelse, så her går det i kredsretting og...